Hei sann, det meg Juan, tilbake med en helt ny video. Og velkommen tilbake skal du være til min YouTube-kanal. Jeg håper du har hatt en nydelig sommer. Det har jeg. Og det er det jeg har lyst til å snakke om i denne videoen her. For la oss nemlig sånn at i sommer så har jeg vært på ganske to forskjellige spennende eventyr. Og vært en reisemann, kan man si. Når jeg var veldig liten, så mor min har fortalt meg dette her flere ganger. En av de første tingene jeg sa når jeg var en veldig liten gutt, var at jeg skulle bli en reisemann, ikke en hagemann. Og nå føler jeg på en måte at det jeg manifesterte som en liten unge, det kommer inn nå. Veldig gøy, fordi jeg har vært ute på eventyr denne sommeren og har hatt det veldig, veldig gøy. Jeg har vært to litt forskjellige reiser, men de har på en måte begge vært viktige for min psykiske helse, ikke minst. Også bare viktig for det jeg jobber med, for det som er min på en måte life passion. Og ja, det har vært en veldig innholdsrik og lærerik, ikke minst lærerik sommer, så jeg ønsker å dele av det. Fordi at det har nemlig sånn at i sommer så har jeg vært ute og reist i to forskjellige land. I juni så var jeg ute på tur, jobboppdrag kan man si, for det var det det var. Jeg var teknisk sett på jobb, men det føltes jo egentlig ikke sånn. Da var jeg i Litauen på et Erasmus Plus-prosjekt, og var sendt som ungdomsleder der, representerte Norge. Og nå i juli, nå nettopp, så har jeg kommet hjem fra England. Jeg var tilbake til The Utopia Frequency. Kanskje noen av dere husker, hvis du har fulgt med på kanalen min fra starten av, så var jo jeg på en festival i fjor sommer, Utopia Frequency, og når jeg kom hjem fra den, så var jo det der da jeg startet opp igjen denne kanalen her da. Og jeg visste jo at jeg skulle tilbake året etter, og det gjorde jeg. Jeg dro tilbake dit og kom hjem nå nettopp da. Så det er liksom de to eventyrene jeg har vært på. Jeg ønsker å gå inn og vise litt fra de reisene, dele litt det som dette på en måte har gjort for meg og lært meg, og hva det har betydd for meg, ikke minst. Fordi det har på en måte vært to ganske forskjellige turer, selv om begge har hatt sin viktige rolle da, i min utvikling som menneske, og det jeg igjen er passionate om, og det jeg jobber med. Så i denne videoen så har jeg også lyst til å ta dere med på en storytime gjennom sommeren min, rett og slett, hvor jeg snakker om disse to eventene som jeg har vært med på. Så follow along, for det har vært veldig, veldig spennende, og det har lært meg så mye, og jeg har vokst så mye som menneske denne sommeren. Så til å starte med, så kan vi gå først til juni. Nå har det jo seg sånn at jeg jobber jo som miljøarbeider her i Øygarden kommune, ute på Sotra der jeg bor. Og i mai, jeg tror det var i mai, for det var ganske nærmt, det var ikke lenge til vi skulle ta når jeg fikk dette tilbudet da, så ble jeg jo kontaktet av min sjef på jobb, i tillegg til en annen kollega på jobb, som da snakket litt om dette utvekslingsprogrammet som heter Erasmus Plus. Og Erasmus Plus, det var noe jeg ikke hadde hørt om før dette her ble tatt opp med meg da. Helt enkelt forklart så er Erasmus Plus et utvekslingsprogram som samler ungdommer fra forskjellige EU-partnerland da. Samler de i et land, og så deler man på en måte kunnskap, kultur, erfaringer med de andre landene som man er på utveksling med da. Og jeg ble jo da spurt om jeg hadde lyst til å være med på dette programmet til Litauen. Det var i Litauen dette utvekslingsprogrammet skulle være da, og det varte en uke, og da var det meg og en kollega av meg som jeg jobber med, som dro ned til Litauen, og vi tok med oss da ned 5 norske ungdommer som hadde meldt seg på dette programmet, og som vi da ble ungdomsledere for. Og jeg synes det var så kult å bli spurt om jeg kunne være med på dette, fordi det er jo en veldig kul ting å få lov å ta del i, og være med, og være liksom en ungdomsleder på noe sånt som dette, hvor man på en måte har ansvar for en gruppe yngre folk som man skal ta med til utlandet, og det er jo selvfølgelig mye ansvar som ligger i en sånn rolle. Ikke sant, man drar jo til et helt annet land som ikke vi nødvendigvis har vært i før. Jeg hadde i hvert fall aldri vært i Litauen, og det hadde ingen av de andre heller utenom den kollegaen min da. Så bare det i seg selv er jo et ganske stort ansvar, ikke sant, å ta vare på en gruppe med andre mennesker. Men jeg visste jo med en gang da jeg ble spurt om dette her, at jeg selvfølgelig skulle være med. Det er jo en rolle som jeg absolutt følte at jeg passet veldig godt til, og som jeg selv, ikke sant, personlig kunne utvikle meg veldig mye fra. Og det er jo det som er så fint også, sant, at jeg har jo kommet på et sted der jeg er veldig trygg voksen. Så rart å si, men det er jo det jeg er. Jeg er jo 25 år og jeg er liksom ung voksen i hvert fall. Jeg har på en måte kommet på et sted der jeg er jo veldig trygg i meg selv, og bruker jo mine erfaringer, ikke sant, i livet mitt til å sant, hjelpe andre, eller i alt arbeid jeg gjør, uansett hvor det er, om det liksom er på YouTube, eller om det er jobben min, eller om det er på en måte andre ting jeg gjør utenfor, så bruker jeg alltid min livserfaring i alt arbeid jeg gjør. Og det er jo rett og slett fordi at den dyrebare erfaringen jeg har er jo fra selve livet. Det som livet har lært meg, det er jo det som på en måte leder meg igjennom. Og det er dette jeg bruker i
alt arbeidet jeg har. Derfor så var jo det veldig raskt at jeg var sånn, ja, selvfølgelig skal jeg være med på dette. Det har jeg kjempelyst til, få lov liksom å oppleve noe såpass stort og nytt, et nytt land, nye folk, andre kulturer. Nå var det jo Norge, Nederland, Romania, Bulgaria og Litauen som var representert i dette Erasmus Plus-programmet da. Og det er jo ganske mange forskjellige land, og det er jo ganske kult også i seg selv at på en måte man samler såpass mange forskjellige land sant, på ett sted hvor man bor sammen og lærer om hverandre. Og en av hovedtingene i dette Erasmus Plus-programmet var jo å lære om entreprenørskap, sant, lære hvordan man på en måte kan gå den retningen av entreprenørskap, hvor man lever rett og slett av noe man skaper selv. Og rett og slett bare sånn, den entreprenørreisen. Det igjen var jo veldig, veldig passende for min del. Jeg har jo selv erfaring innenfor akkurat det med entreprenørskap. Har jo mitt eget enkeltpersonforetak hvor jeg har kunnet tjene penger på å gjøre akkurat det jeg elsker, som film og foto, og få lov å utvikle det videre, ikke sant? Så å ta med meg den erfaringen, bare det i seg selv, hvis du vil være gull, å kunne dele med disse ungdommene da, som var med på dette programmet. Og det var jo det som var hovedgreien her. Det var jo en hel haug med ungdommer fra disse forskjellige landene. Jeg tror det var opp imot 35-36 ungdommer, jeg husker ikke nøyaktig, men det var i hvert fall mellom 35-40 stykk. Så det var jo en del folk når vi var samlet der, og så var vi jo da 7 ungdomsledere. Og vi kom jo ned da til Litauen, Vilnius, hovedstaden, lørdag natt blir det vel. Det var ganske sent vi kom ned den lørdagen. Flyet vårt gikk vel sånn nærmere 9 om kvelden her fra Flesland i Bergen. Var vel der nede nærmere klokken 12, for Litauen de ligger 1 time foran oss, så da masset vi jo 1 time når vi kom ned, så det ble jo enda senere. Men det var jo veldig greit uansett, fordi at vi slapp layover både til og fra for så vidt. Det var liksom ingen bytte av fly, vi fløy direkte til Vilnius, kom fram, så ble vi hentet på flyplassen og kjørt til lokasjonen som vi var på. Og der vi var i Litauen, det var jo da cirka 50 minutter utenfor hovedstaden Vilnius. Rudiskes, tror jeg det heter. Jeg butcherer sikkert det navnet totalt, det må jeg bare beklage. Men det var Rudiskes i Litauen vi var da, som igjen ligger liksom litt utenfor hoved, på en måte, bydeler og sånt. Det var liksom litt mer sånn, ja, hva kan man si, litt mer sånn landsbygdaktig. Og vi bodde jo da på en internatskole i Rudiskes, så det var en ganske fint, veldig fine fasiliteter der vi bodde altså. Det var ganske stort, veldig all-right sted å bo, og vi bodde jo som sagt på denne internatskolen i 7 dager. Hver dag var på en måte fylt med forskjellige ting. Det var jo igjen et program, så det var jo mye vi skulle igjennom. Og det var veldig greit, for vi fikk jo egne på en måte rom med senger og alt mulig, så det var veldig komfortable fasiliteter. Og som sagt så kom jo vi frem ganske sent. Altså klokken var sånn 1 på natten når vi kom frem til den lokasjonen da. Vi var 4 stykker som kom fra Bergen, meg og den andre kollegaen, og så 2 ungdommer her fra Bergen, mens de 3 andre norske ungdommene, de kom jo da fra Oslo og tok flyet selv. Og de kom jo mye tidligere på dagen, så det var jo bare oss, den siste gjengen av norske folk som kom veldig, veldig sent. Så det var på en måte, kom frem, bare komme seg på opp med legge fast tingene og legge seg. Men allerede neste dag så var det jo mye på agendaen. Tidlig opp, og vi fikk servert frokost hver eneste dag. Vi fikk for så vidt servert alle måltider hver eneste dag. Veldig fint der vi spiste også. Vi hadde liksom hovedbygget der vi var, og så gikk du på en måte bort til et helt eget hus som var spisesal. Det var jo folk som var leid inn for å lage maten til oss. Så vi fikk jo prøvd veldig mye litauisk mat, og jeg likte maten i Litauen veldig godt faktisk. Jeg ble ganske positivt overrasket når jeg var der. Det er jo ikke alt som man selvfølgelig liker, men i all hovedsak så likte jeg egentlig all maten vi fikk. Og en ting som var veldig interessant når det kommer til måltiden i Litauen, så er det faktisk det at de sin lunsj, altså midt på dagen, det var jo klokken 1, tror jeg det var vi spiste lunsj, kanskje jeg husker helt nøyaktig, jeg tror det var klokken 1 vi hadde lunsj. Men lunsjen i Litauen, det er middagen. Det vi spiser som middag senere på dagen, i 5-tiden liksom, det var det vi fikk servert klokken 1. Og først var jo det litt sånn, oi, skal vi spise middag så tidlig? Men jeg skjønner jo hvorfor de gjorde det. De fortalte de jo også at det på en måte var handlet om å ikke avslutte dagen med et ganske tungt måltid. For det er jo en ting vi er ganske gode til her i Norge, vil jeg i hvert fall si. Altså vi spiser jo det største måltidet mot slutten av dagen. Så den forandringen der var jo veldig interessant. Det var egentlig, jeg likte egentlig det ganske godt. For da har du på en måte det store påfyllet for videre dagen, og det var jo veldig greit når vi holdt på med det vi gjorde for igjen. Det var liksom, hele dagen var jo noe. Altså man stod opp klokken 8 om morgenen for å spise frokost. Og så var jo fokusen klokken 9,
og så begynte programmet klokken 10, og så var det jo fra klokken 10 på morgenen til 10-11 på kveld, så det jo over 12 timer med opplegg hele dagen. Så å ha på en måte det store påfyllet tidlig på dagen, det tror jeg var veldig lurt egentlig, sånn at vi rett og slett hadde bensin for å kunne fullføre resten av dagen da. Og første dagen vi var der, så var det jo alt det der bli kjent, teambuilding, og begynne å på en måte snakke med hverandre. Og på et sånt opplegg, på et sted, så kan det jo fort bli sånn i starten, så er det jo, kan man være veldig genert for det, eller være litt usikker, og ikke helt på en måte vite hvordan man skal gå frem med å snakke med folk fra et helt annet land, ikke sant? Men det jeg synes var veldig kult å se da, med alle disse ungdommene som deltok, det var jo det at det tok jo ikke lang tid før de på en måte kom ganske raskt overens. Og samtalen fløyt jo ganske fint, ganske tidlig. Så det var jo ganske fint å se. Og det gjør jo også at på en måte programmet flyter mye bedre, fordi at man må ikke bruke alt for lang tid på å sørge for at ungdommene på en måte har noen å gå til, eller har noen å snakke med, og noen å være med. På en måte ikke det en sånn ting man måtte tvinge de til å gjøre. Veldig selvstendig, kan man si. Det var liksom ikke sånn at vi som ungdomsledere som oftest måtte steppe inn og fortelle de at de måtte gjøre sånn og sånn og sånn. Det gikk på en måte litt av seg selv, selv om vi selvfølgelig styrte jo opplegget og ga på en måte oppgaver og hva enn det var, så var de flinke til å styre mye av det de gjorde selv. Det var rett og slett en veldig fin gjeng med folk vi var, både hos ungdomsledere, men alle ungdommene også, man fikk jo faktisk ganske raskt til en god følelse at ok, dette kommer til å bli bra, dette kommer til å bli gøy, og det husker jeg liksom første dagene var, da tenkte jeg det at dette tror jeg blir en veldig bra og innholdsrik uke da. Så det var jo på en måte den første dagen. Det gikk jo bare til det å bli kjent med hverandre, og begynne å bli kjent med på en måte litt av det området vi var i. Og så en annen ting som var veldig gøy. Vi hadde jo sånne kulturkvelder, hvor hvert land skulle få lov til å vise frem sin kultur, snakke om sitt eget land, og dele det med oss andre som var der. Og den første kvelden så var det vel Litauen og Nederland som hadde sine kulturkvelder da. Veldig gøy å se hva disse ungdommene på en måte får til, og hvor engasjert man blir når man får snakke om sitt eget land. Altså på de kulturkveldene så var det jo ungdommene som på en måte styrte hele showet. Og igjen, veldig gøy å se disse kulturgreiene fra andre land, bli kjent med andre land sine kulturer. Det er jo en veldig interessant ting. Og det er jo også en ting som jeg tenkte veldig mye på når det kom til akkurat det der, fordi at gud så lite man egentlig vet om våre europeiske naboer. Altså sånn, jeg lærte så mye av kulturkveldene, og bare i seg selv av å snakke med de forskjellige ungdommene. Det fikk meg på en måte til å innse at herregud, vi kan ganske lite om nabolandene våre. Altså det var liksom så mye jeg ikke kunne om disse landene som var representert. Så det var liksom, bare det i seg selv var veldig, veldig lærerikt, rett og slett. Og en annen ting som også var veldig gøy, det var jo all maten som vi fikk prøve. De kulturkveldene bestod jo også av at ungdommene fra disse forskjellige landene hadde tatt med seg både mat og snacks og ja, litt forskjellige ting som man fikk lov å prøve da, som på en måte var kjente ting i deres land. Og det var jo så mange gøye ting vi fikk prøve. Altså det er jo liksom dette her som er så spennende når man får fylle livet med disse typer erfaringer, sant? Altså sånn Erasmus+, det er jo ikke et vanlig utvekslingsprogram i den forstand hvor man drar bare for å være i et annet land. Jeg husker når jeg var yngre, når jeg gikk på ungdomsskole, så var jo jeg selv på en språkreise til England, til et sted som heter Torquay. Ligger helt sør i England, eller ja, ganske sør i England. Og jeg husker jeg sammenlignet det bare med det, fordi at når jeg var på den språkreisen, så var jo det mer en sånn ferie / bare være i England sammen med folk fra litt forskjellige land, mens dette Erasmus+-programmet, det var jo noe egentlig helt annerledes, fordi igjen, vi lærte ikke bare om det landet vi var i, vi lærte så mye om hverandre som mennesker, sant? På et dypere nivå, kulturen og kunnskapene til hverandre på tvers av så mange forskjellige landegrenser. Det synes jeg på en måte er så kult, og det er det livet skal være, sant? Og sånn opplevelser skal være. Hvis man først skal dra til et sted, så mener jo jeg personlig at da skal man få noe ut av det. Altså, det er jo det livet handler om, å fylle det med meningsfulle ting, og gjøre ting som faktisk fyller deg med noe. Både kunnskap og ny lærdom, og gjør at du vokser som menneske. Det er jo veldig to forskjellige ting å dra på noe sånt, kontra å bare dra på en sydenferie for å ligge på en strand. Sier ikke at det er noe galt med det. Man gjør absolutt det som man selv ønsker av en ferie eller av en tur, men for min egen del i hvert fall så synes jeg det er viktigst når man drar til utlandet, at man faktisk er der for å få noe igjen for det. Så det likte jeg veldig godt. Det var på en måte lærerike ting hele veien. Igjen, det var jo alle de forskjellige landene som hadde disse kulturkveldene. Første dagen så var det Nederland og Litauen, og så andre dagen så var det Norge, Romania og Bulgaria. Og da igjen var det på en måte opplegg som de selv hadde laget. Jeg var så stolt av våre norske ungdommer som hadde laget et veldig gøy opplegg, hvor de sang nasjonalsangen, hadde laget Kahoot, og tok med seg norsk brunost og sjokolade og godteri, og ja, delte kjernen av mye av det norske, ikke sant? Det var veldig gøy, og vi danset og lærte om hverandres type danser, for eksempel. Så nei, jeg synes det var
var veldig, veldig lærerikt og innholdsrikt bare liksom helt fra starten av. Og så videre i uken, på mandagen, da var det jo første dagen hvor vi hadde ordentlig om entreprenørskap. Snakk om det og lære om det, og meg og min norske kollega, vi hadde jo da også en blokk den dagen hvor vi skulle snakke om entreprenørskap og ha på en måte oppgaver og sånne ting. Og jeg synes jo det var veldig, veldig spennende og gøy å få lov til å gjøre. Da hadde jo jeg selv en liten kort presentasjon på cirka sånn 10 minutter, hvor jeg snakket om min reise med entreprenørskap. Ja, og delte på en måte hvordan jeg har kommet der jeg er nå, og får lov å holde på med noe som betyr så mye for meg, ikke sant? Fikk lov å snakke om dette enkeltpersonsforetaket mitt som jeg har, One Vision Media, for å ta film- og fotooppdrag, og ikke minst YouTube-kanalen min. Det er jo på en måte YouTube-kanalen min som har vært startskuddet for at dette her bare har fått lov å balle seg på, ikke sant? At når man skaper noe fra hjertet, noe som betyr noe for deg, og som er autentisk til det som du bryr deg om, og det som er passion din, så er det ganske overraskende hvor mange dører som bare begynner å åpne seg egentlig, hvor mange muligheter man kan bygge seg på da, når man rett og slett velger å gå sin egen vei. Og det er jo litt det entreprenørskap handler om, ikke sant? Det å gå sin egen vei. Stikke ut fra den A4-boksen, A4-livet som de fleste velger å bli. Det er jo det jeg synes er det kuleste med entreprenørskap, at man kan skape noe som faktisk betyr noe for deg, og som du brenner for. Og så faktisk få muligheten til å jobbe med det, og leve av det, og bruke det, sant? I livet ditt, og gjøre det meningsfullt på den måten. Og det var jo på en måte også det jeg delte med disse ungdommene da, når jeg hadde denne presentasjonen, hvordan det ikke handler om at nødvendigvis skal være de høyeste tallene man skal se, eller at resultatene skal være der, eller om at det meste handler om penger, eller disse overfladiske tingene som ikke har noe dybde i seg, ikke sant? Fordi sannheten er jo at de tingene der, de kommer jo etter hvert. For at man skal på en måte kunne fungere med entreprenørskap, og for at det skal på en måte være suksessfullt i seg selv, så må man jo skape noe som faktisk er autentisk, noe som man brenner for. Og det er jo ikke alltid alle andre forstår det, men det er jo det som er på en måte nøkkelen, at alle andre trenger ikke forstå det. Det er din reise, det er din visjon og din passion som du vil få ut. Da må man på en måte bare tørre å gå sin egen vei og skape noe selv. Og det er jo det som på en måte jeg har valgt å gjøre, og det er jo det jeg jo delte med disse andre. Til syvende og sist handler det om at det kommer her innefra. Og det synes jeg er veldig viktig når det kommer til akkurat dette, og det fikk jeg lov til å snakke om, og det var veldig, veldig gøy å få lov å være på en måte, øve meg, ikke minst bare det å få lov å øve meg til å snakke liksom foran folk, og det som jeg igjen holder på med å være en formidler, og være liksom en visjonær i den forstand. Bare det å være en ungdomsleder på noe sånt som dette her, det er jo, sånn som jeg sa i starten av videoen, det er jo, en ting er jo at det er mye ansvar, men en ting er jo også det at man blir jo den trygge voksne som disse ungdommene kommer til, og det var jo det jeg opplevde som nok det mest verdifulle og dype, rett og slett, av denne turen. Det var jo det at jeg var en trygg voksen som disse ungdommene fikk lov til å gå til og snakke med. Jeg hadde jo flere dype samtaler med flere ungdommer fra forskjellige land. Opplevde både å bli spurt om livsråd, og spurt om min reise på et dypere nivå, at de åpnet seg og delte om sine reiser med både mental helse og deres opplevelser i livet. Og dette her var jo yngre folk, altså folk som var 15, 16, 17 år, og det var vel noen som var opp mot 19 år også. Men igjen, sant, en del yngre. Og da liksom være en av de voksne som de har lyst til å sette seg ned med, eller har lyst til å liksom få disse rådene fra, eller som de liksom er direkte nysgjerrig på hvordan du har kommet der du er i livet. Det var noe jeg opplevde som en veldig sånn, oi, wow, altså, dang, jeg har faktisk kommet på et sted nå der jeg er en sånn voksen som de kan lene seg på, og som andre kan komme til. Og det er liksom ikke noe jeg nødvendigvis tenkte så mye på før jeg på en måte var på det Erasmus Plus-prosjektet. Men mens det var der, så virkelig så følte jeg virkelig på å være en trygg leder, altså en trygg voksen, som brukte bare mine egne rå livserfaringer for å hjelpe disse ungdommene som var der. Og det var absolutt det mest givende for min egen del, at jeg fikk øve meg på å gå inn i den rollen som en leder. Disse samtalene jeg hadde med flere ungdommene igjen, det var ordentlig dype samtaler. Altså det var mye dypere samtaler enn jeg har hatt med flest mennesker som både er eldre enn meg, eller på samme alder som meg. Det var så mange av disse ungdommene som var så voksen i både vokabularet sitt, men også forståelsen av psykisk helse for eksempel, eller reisen og livet i seg selv. Det imponerte meg absolutt, og jeg var veldig givende. Men ja, så vi hadde jo det entreprenørskap den dagen da, mandagen, hvor igjen meg og min kollega holdt liksom en egen blokk om entreprenørskap, og de fikk oppgave hvor
de skulle fylle ut en sånn figur, altså vi hadde tegnet en sånn stikkfigur, altså et menneske, hvor de skulle få lov å tegne og fylle inn på en måte egne detaljer om dette blanke arket som de fikk av denne personen, da, hva som gjør en entreprenør til en god entreprenør, ikke sant? Og ga på en måte disse tegningene sine egne historier og sine egne bedrifter eller companies, og så da fylte inn på en måte viktige egenskaper til en entreprenør. Så igjen, det var veldig gøy å få lov til å holde noe sånt og gjøre noe sånt. Så det var på en måte den dagen det gikk hovedsakelig til entreprenørskap, og selvfølgelig innimellom, vi hadde jo pauser selvfølgelig med mat og snacks, og vi hadde sånn refleksjonsgrupper også. Vi alle ungdomsledere var delt inn i forskjellige grupper, og så hadde vi med oss forskjellige ungdommer og reflekterte over hvordan dagen har vært, og hvordan de opplevde oppholdet så langt. Og det er jo en veldig viktig del av noe sånt, å få tilbakemeldingene fra ungdommene, som er jo hovedpersonene i et sånt prosjekt. Vår jobb som ungdomsledere er jo bare å være lederne og være igjen de trygge voksne, mens hovedoppgaven er jo det at ungdommene som er med skal få lov til å lære noe og få noe ut av det, og at de skal komme hjem med en følelse at de faktisk har oppnådd noe nytt, og at det har gitt de noe i deres eget liv og deres egen reise. Så de tilbakemeldingene og refleksjonsgruppen var veldig viktig. Og så videre, vi hadde jo også utflukter mens vi var i Litauen, og det var jo også selvfølgelig en av høydepunktene fra den turen. Det var veldig mange forskjellige høydepunkter, men utfluktene var jo spesielt noen av de. Og den tirsdagen så hadde vi den første utflukten mens vi var i Litauen, og da ble vi hentet med buss, og så tok vi buss ut først til Trakai, og denne dagen var jo også Midsummer i Litauen. Så en av hovedgreiene for den dagen også var jo at vi skulle få lov å oppleve Midsummer i Litauen. Og det vil jeg bare si at Midsummer i Litauen, det er veldig mye større enn noe sted som jeg har sett tidligere. Altså Midsummer i Litauen, det er jo det vi kan si er sankthans i Norge. Som de fleste sikkert vet, så er jo sankthans i Norge ikke sånn en veldig stor feiring, i hvert fall vil jeg si. Det er jo på en måte bare et stort bål, og så samler man seg og har litt grilling og sånn. Mens i Litauen, det er det stort. Det er det store på en måte opplegg, svære liksom konserter, altså det samles folk i hundrevis på en måte for å feire sammen da. Så det var på en måte det vi skulle få lov å oppleve den dagen, det var Midsummer i Litauen. Og først, som sagt, så dro vi jo da til Trakai, en liten sånn landsby som var cirka 30-40 minutter utenfor der vi bodde. Og da, som sagt, ble vi hentet med buss, kjørte ut dit. Der skulle vi være i cirka, det var ikke så lang tid vi hadde der, det var vel cirka en time, 1,5 time eller noe sånt. Men vi var jo der for å få lov å se litt sånn kjente merker derfra. Og hovedgreien som vi ville se var jo da et område med dette slottet som var der. Et gammelt slott som på en måte nå er et sånt museum, og det er jo en ganske kjent, kan man si, et veldig sånn kjent arkitekturisk merke for disse landene. Det er jo slott, og veldig flotte slott også, må jeg si. Dette slottet lå jo liksom ute på en sånn svær innsjø, hvor det var liksom en bro man gikk ut på, og så kom man ut til det slottet, og så på andre siden så var det sånn turistattraksjoner, holdt jeg på å si, altså sånn steder man kunne, så var laget for turister, obviously, men utrolig fint. Jeg synes absolutt Trakai var et veldig fint sted. Igjen, bare sånn hvordan det så ut der, at det var den svære innsjøen, og så var det bare et slott ute på den innsjøen. Det var veldig sånn, wow, sånn eventyrlandaktig. Og igjen, vi var ikke der lenge før vi ble hentet med buss igjen. Og da dro vi til Elektrenai. Og Elektrenai, det var mer en sånn by, ikke en landsby, det var mye større da. Og da var cirka en halvtime under Trakai. Og der var det jo der vi hovedsakelig skulle få lov til å se litt på ungdomstilbudene som de har i Litauen. Altså en av oppdragene for oss som kom fra Norge, det er jo det at vi skulle lære litt om ungdomstilbud, så de har både liksom fritidstilbud og disse ungdomsklubbene og sånt. Og vi kom jo selv fra ungdomsklubb her i Norge, så det var jo litt av oppdraget var jo på en måte å ta med seg hjem hva de gjør i andre land, hvordan de tilbyr ungdomsaktiviteter i andre land. Så i Elektrenai så fikk vi jo da lov å se et ungdomssenter som de hadde der. Veldig kult inni, altså veldig stort også, og mange gøye tilbud som jeg tenkte på liksom en gang vi var der. Og nevnte det vel også for kollegaen min da, at liksom, dette er jo på en måte et ganske godt eksempel på hvordan et ungdomstilbud burde være, og hva vi burde ta med oss absolutt hjem til Norge, for å inspirere hvordan man kan videreutvikle ungdomstilbud her også, ikke sant? Fordi absolutt, vi har mye vi kan lære i Norge når det kommer til akkurat disse tingene. Så det er veldig kult å se det ungdomssenter, hva de på en måte har valgt å gjøre der da, og hvordan de har valgt å legge opp til aktiviteter og sånt. Så vi fikk jo da omvisning på det Elektrenai
ungdomssenteret. Og etter det så hadde vi jo en god del fritid i selve byen før vi skulle videre på en sånn midsommerfestival. Igjen, sånn som jeg sa i sted, Midsommer veldig stort i Litauen. Og da var vi jo da på denne store parken som var i Lichtenstein, med igjen liksom en stor scene hvor de hadde konserter, og det var hundrevis av folk, det var folk absolutt overalt. Og vi var jo der egentlig bare for å titte innom, vi skulle ikke være der sånn kjempelenge. Vi satt nå der ute på gressplenen og fikk servert pizza, og fikk på en måte bare sitte i den viben som var litauisk midsommerfeiring. Midsommerfeiringen i Litauen begynte jo ganske tidlig på dagen, og var liksom til langt utover midnatt. Så vi kunne jo ikke være der hele veien, for vi måtte jo tilbake til Rodiskis og fortsette vårt opplegg. Men igjen, det var veldig kult å få lov å bare sitte i den energien, I guess, som var en litauisk midsommerfeiring. Det var på en måte bare en gøy følelse, en sånn god vibbe. Så at du fikk liksom den ordentlige følelsen av at dette var viktig for dem, sant? At dette var en viktig feiring, og som samlet folkene for å skape liksom, både et fellesskap som på en måte kjernen i veldig mye og sånne ting som det her, men også liksom bare den følelsen av glede og feststemte mennesker som samlet seg over liksom denne tiden av året som midsommer. Det i seg selv var en veldig unik opplevelse å få lov å oppleve litauisk midsommer, ikke sant? Altså sånn, det er jo noe jeg aldri hadde trodd i hele mitt liv at jeg skulle få lov å oppleve. Here we are. Og det var en ting jeg også tenkte veldig på mens det var litt, det var litt sånn, gud så kult, sant? Gud så sykt kult at jeg fikk lov å være med og oppleve, altså Litauen i seg selv, men bare det å få lov å oppleve kulturen Litauen og faktisk ordentlig gå inn i landet Litauen. Det er noe jeg aldri hadde trodd, fordi Litauen er liksom ikke det første landet som kommer opp i mitt hode når man tenker liksom at man skal ut og reise og oppleve et nytt land, I guess. Men man hører jo ikke, sant? Man hører jo ikke så mye om Litauen på en måte, eller de baltiske landene der. Altså sånn som jeg sa i sted, det var så mange ting jeg ikke kunne om våre europeiske naboer. Og det overrasket meg på en god og negativ måte, sant? At liksom, på en god måte i den forstand at det liksom var så mye nytt jeg fikk lære, og hvor mye det liksom ga meg som person, og hvor igjen innholdsrikt og verdifullt dette faktisk for selve livet, ikke sant? Men det var liksom sånn en litt sånn negativ følelse i den forstand at liksom, hvorfor kan vi så lite om våre europeiske naboer? Liksom, hva er det som gjør at vi ikke lærer mer om kulturen som rundt oss i hele verden, om hverandres kulturer og landegrenser? Det synes jeg liksom, det litt trist, egentlig, rett og slett. Det viste oss på en måte veldig sånn hvor secluded man blir i det landet man bor i. Jeg fikk oppleve noe veldig unikt, som for eksempel litauisk midsommer, som jeg aldri hadde trodd igjen at jeg på en måte skulle få lov til å oppleve, men I did. Og det var veldig kult. Og mot slutten av dagen når vi kom tilbake så var det jo blitt relativt sent. Men da var det også et opplegg med som bål. De hadde som bålseremoni. Vår egen liksom lille litauisk midsommerfeiring der ute. Og jeg personlig fikk dessverre ikke med meg akkurat den delen av dagen, fordi når jeg kom tilbake fra den utflukten så var jeg ganske trøtt, veldig, veldig sliten. Så jeg gikk jo rett og la meg og sovnet jo sånn. Men jeg fikk jo selvfølgelig høre om den bålseremonien, og veldig mange av de som var der sa at det var utrolig vakkert og en veldig sånn unik energi. Og ja, bare generelt liksom, hele den dagen var en veldig fin, innholdsrik dag. Men som sagt så var jeg ganske sliten på slutten av den dagen, og selvfølgelig, det gir jo mening. Altså det jo på en sånn reise som det, sånn som jeg sa i sted, så det var opplegg liksom hele dagen, fra tidlig på morgenen til sent på kvelden. Da det helt lov å være sliten, og vi som ungdomsleder også, det var jo en ting som jeg la merke til mens det var det, du jo påkoblet totalt, sånn hele tiden. Hjernen din på en måte, den alltid liksom på for å sørge for at altså de ungdommene som der, at de har det bra, at ting går som det skal, ja, at man på en måte igjen den voksenfiguren som man sendt der for å være. Så det gjør jo at man konstant på, og hjernen konstant på hele tiden. Så hver gang jeg på en måte gikk og la meg, så tok ikke lang tid før jeg sovnet, men det var noen av dagene hvor det var liksom sånn ekstra sånn jeg må bare sove. Jeg må liksom bare slappe av og forlade batteriene mine. Som sagt, det mye inntrykk, så det jo veldig viktig at man på en måte får avslappningstingen som man har, og det var jo en ting som jeg jo tenkte på når jeg kom tilbake, at jeg skulle jo ønsket også at opplegget var litt mer lagt opp til at man hadde litt mer tid til å restituere og slappe av i løpet av dagen. Og det var jo flere som opplevde at det var slitsomt, sant? Som igjen helt fair. Det hadde vært rart hvis ikke det så mange inntrykk og så mange ting som hjernen skal prosessere i løpet av en hel dag. Når jeg kom hjem igjen også fra Litauen, så husker jeg det at da sov jeg tungt og godt
og lenge. Da fikk endelig hjernen min slått seg litt av. Da først så la jeg til, gud, det var mye. Men altså gode ting. Jeg følte meg ikke utslitt på noen som helst måte. Det var ikke sånn at jeg var sånn, så slitsomt at jeg synes det var kjempegøy hver eneste dag og koste meg virkelig glugg hele tiden. Så det var en god type sliten, men det var slitsomt, ja, selvfølgelig. Det sånn det skal være når du gir av deg selv på den måten. Som sagt, det var ikke en ferie. Altså, vi var jo sendt der på jobb. Men det var den dagen. Jeg har faktisk opplevd litt midtsommer, og det er veldig kult å kunne si, rett og slett. Og dagen etter den midtsommerdagen så var det jo tilbake til liksom en hel dag med hvor vi var bare på, altså i Rudiskes på den internatskolen. Og da var det sånn business model opplegg. Så da fikk ungdommene lov på en måte å lære det her om hva som er på en måte viktig i en business, og kjernen i å sette opp en business, og hva man på en måte må fokusere på for å få det i gang. Og så skulle de lage sin egen business, rett og slett, så de skulle presentere senere på dagen. Og når de skulle presentere disse business-ideene sine senere, så var det veldig gøy, for vi hadde et sånn Shark Tank-opplegg, hvor vi ungdomslederne, 4 stykker av oss, vi var på en måte sånne Shark Tank-judges. Og så skulle ungdommene komme opp gruppevis med sine ideer, og vi skulle på en måte stille spørsmål, og de fikk sånn 2 minutter til å presentere ideen sin, og så skulle vi på en måte stille sånne kritiske spørsmål til det da. Og det var jo en av highlightsene fra disse undervisningene, spesielt for ungdommene også, sa jo det at det var en av de oppgavene som de syntes var gøyest, rett og slett. Og jeg synes det var en veldig kreativ og gøy måte å gjøre det på. Når man skal gjøre noe sånn sett, så handler det jo om å ha det gøy, og faktisk gjøre at ungdommene får lov til å styre showet selv, og skape ut ifra sine egne ideer og sine egne hoder. Så denne Shark Tank-opplegget, det var veldig, veldig gøy. Og senere den dagen så var det jo en sånn movie night som disse ungdommene arrangerte, og vi ungdomsledere, vi hadde jo sånne lederrefleksjonsmøter, hvor det var bare oss ungdomslederne samlet inne på det lederrommet da, hvor vi snakket om dagen og reflekterte rundt aktivitetene og hva ungdommen hadde kommet med, og ja, litt sånn forskjellig. Sant? Gjerne sånne refleksjoner som er grunnleggende viktig i et sånt program. Og de ledermøtene var jo veldig gøy, det var veldig sile, liksom, mye latter og bare gøye samtaler og mye tull, samtidig som vi på en måte var seriøse. Vi var en veldig gøy gjeng med ungdomsledere som tok oppgavene våre veldig seriøst, og jeg synes vi var veldig profesjonelle, og det var jo en ting flere av oss sa også, at vi synes at vi ungdomsledere som gjeng var profesjonelle, ja, og gjorde ting på en profesjonell måte, samtidig som vi hadde det gøy, og sørget for at ungdommene hadde det gøy. Og jeg ble jo veldig glad i de andre ungdomslederne som møtte den uken der da. Jeg synes bare det var generelt god energi. Det var absolutt meningen at vi som var ungdomsledere den uken, at vi skulle være samlet sammen den uken, så veldig, veldig kjekt å få lov å gjøre det. Og den dagen også, var det også sånne sportsaktiviteter ute da, som ungdommene også fikk lov til å styre selv, vannskrig, volleyball og litt sånn forskjellig, som da også var en av høydepunktene for mange av deltakerne i programmet. Det var jo flere av de som ønsket at vi egentlig skulle hatt flere aktiviteter ute, for det var jo mange aktiviteter som hovedsakelig ble gjort inne i det undervisningsrommet som vi var på. Jeg kan godt skjønne hvorfor det var ønske om flere uteaktiviteter, det var jo ganske varmt de dagene vi var der. Men det er jo litt sånn man lærer i sånne program som dette her, liksom de tilbakemeldingene man får, og hva man kan gjøre for eksempel bedre til neste gang, for det er jo alltid forbedringspotensial i alt man gjør, ikke sant? Men det var i hvert fall en overall veldig kjekk dag den dagen da. Men så kommer vi til den dagen som jeg personlig synes var den aller gøyeste dagen, som da var torsdagen. Da hadde vi hele dagen et eneste opplegg, og det var da en utflukt til byen Vilnius. Vilnius, som sagt, det var jo der vi landet når vi kom til Litauen. Og Vilnius, det er hovedstaden i Litauen. Gigantisk by. Og vi hadde jo da, som sagt, hele den torsdagen til å utforske denne byen, akkurat som vi selv ville. Da var vi jo en liten gjeng, vi norske, som gikk sammen og utforsket Vilnius, og jeg synes det var kjempegøy. Vilnius er en veldig nydelig by. Nå var det jo en veldig, som sagt, veldig stor by, veldig sånn kompakt, kan man si. Og så i tillegg så var det jo mange kule opplevelser vi fikk lov å se. På et eller annet tidspunkt når vi gikk gjennom Vilnius, så bestemte vi oss rett og slett bare for å legge fra oss liksom, kart og GPS og bare gå en retning. Og det var jo egentlig noe av det lureste vi gjorde, fordi på denne retningen så møtte vi på liksom så mange kule butikker, i tillegg til at vi kom over den her Porsto. Jeg vet ikke om noen har sett den, eller hørt om den kanskje, men det er rett og slett en sånn stor, svær sirkelting. Disse er plassert på forskjellige steder rundt omkring på jorden i forskjellige land. Og rett og slett gjennom den her så kan du hilse på folk som står med en annen portal-ting et annet sted i verden. Så vi stod jo der og hilste på folk fra Brasil, fra Polen, fra USA, litt forskjellige steder. Det var kjempegøy å bare stå liksom og vinke, og så in real time så var det andre folk fra et helt annet sted i verden som du kunne hilse på liksom. Jeg husker at jeg bare hadde sett det på liksom sosiale medier tidligere,
dokumentere. Men det å faktisk få lov å oppleve det i virkeligheten, det var veldig sånn definitivt en highlight fra den liksom dagen og turen generelt egentlig. Vi hadde det så gøy med liksom bare utforske Vilnius og oppleve den byen som den var. Så det var liksom en full dag med en sånn expedition av å bare oppleve Vilnius, se oss rundt, bli kjent med på en måte hovedstaden og gjøre det vi selv ville, frem til vi da senere på dagen samlet alle sammen igjen for å spise en felles middag ute på en restaurant da, som var i Vilnius. Og det var på en måte den dagen i et nøtteskall. Vi koste oss veldig mye og hadde det så gøy, og jeg husker kollegaen min, og hun var jo helt liksom sånn i ekstase etter når vi var på vei tilbake til internatskolen. Og når vi kom tilbake, da var det en ny sånn movie night som de ungdommene satt i gang selv, mens vi andre igjen lederne hadde på en måte vårt eget opplegg da. Det viktigste igjen for oss var egentlig at ungdommene fikk lov til å styre skutten selv og gjøre det de selv ville når vi på en måte ikke hadde et undervisningsopplegg. Og det funket kjempefint. Og så har vi kommet til rett og slett den aller siste dagen da med ting, altså siste dagen vi hadde noe som helst liksom opplegg, som var egentlig bare en sånn avslutningsdag. Sånn i starten vi hadde litt undervisningsopplegg der ungdommene fikk lov til å lage liksom en film der de skulle presentere businessideen sin via film da, så de redigerte selv og liksom satt sammen og viste til oss. Og så etter det så var det på en måte bare avsluttende ting. Avsluttende refleksjonsgruppe, og vi hadde en sånn, det var veldig koselig synes jeg, alle sammen skrev liksom en hilsen til hverandre, hvor vi fikk et sånt ark og hang det liksom på ryggen til hverandre, og så skulle alle gå rundt og skrive liksom en ting til hverandre, en hilsen til hverandre. Og så fikk jeg dette, Youth Pass, som er da det certificate for at jeg har deltatt på dette Erasmus Plus-prosjektet. Den her er litt krøllete, men jeg har også en digital versjon som er den som egentlig hovedsakelig gjelder da, og det var veldig kult og vemodig for samtidig når jeg fikk den, du skrev sånn, herregud, den uken gikk så fort, og det er jo fordi at det var så mye innhold og så mange inntrykk og ting som skjedde hele tiden at det gikk fort. Og så neste dag, lørdagen, var jo aller siste dagen i Litauen, men den dagen var det ingen opplegg, det var liksom bare reise til Vilnius og så til flyplassen og komme seg hjem, og vi norske, vi hadde jo fly relativt sent ut på dagen også, så for oss så ble det jo buss til Vilnius, og så brukte vi hele dagen i Vilnius egentlig. Og selvfølgelig, det må jeg jo si, vi var på en sånn cat-café den dagen før vi dro til flyplassen. Det var også en kjempegøy opplevelse. Inne på kafé hvor det rett og slett går katter rundt. Det er noen sånn shelter cat som har blitt rescued, og så har de fått et hjem på denne kaféen rett og slett. Og da går de liksom rundt og eier kaféen, kan du si. Det er deres hjem, og mens vi kommer bare som gjester og spiser maten og får lov å hilse på kattene da, og det var så koselig. Jeg likte det konseptet veldig godt. Ja, liksom, vi avsluttet på en highlight, og det var jo som sagt veldig mange highlights, altså høydepunkter fra den turen, og det var jo egentlig definitivt den highlighten fra aller siste tingen vi gjorde før vi dro hjem igjen til Norge. Og da var jo vi den samme bergenske gjengen som dro tilbake til Flesland, mens de som kom fra Oslo, de tok et tidligere fly da. Og så tok vi fly og kom hjem igjen til Flesland og avsluttet da programmet der, så har det til de norske deltakerne som vi hadde tatt med oss derfra, og kjørte da hjem igjen hver til oss. Jeg husker da jeg kom hjem til meg, bare sånn som det sa tidligere i denne videoen, at da gikk det på en måte sånn, hjernen min endelig slo seg av. Jeg gikk og la meg, det var jo på en måte, jeg kom bare hjem, dusjet og gikk og la meg. Jeg sluknet sånn. Jeg sov så tungt den natten, husker jeg. Men igjen, det var en god sliten. Det hadde gitt meg så mye å være med på den turen til Litauen. Jeg lærte meg så mye om meg selv, ikke sant? Altså, jeg fikk steppe inn i en ordentlig lederrolle, bruke mine rå livserfaringer rett og slett, til å være et forbilde og noen som, en voksen som disse ungdommene kan lene seg på. Det er liksom, jeg er akkurat på det stedet jeg skal være og gjøre akkurat det jeg skal med historien min og med erfaringene fra livet mitt, og da er det liksom, det var så givende. Jeg vokste så mye som menneske på den turen, og følte virkelig at det var så riktig av meg å være med på, det var så viktig og at vi, akkurat den gjengen vi var der. Og jeg er så utrolig takknemlig for at jeg fikk den muligheten, rett og slett. Det er veldig unikt og veldig kult at jeg kan sitte og si at jeg har vært med på noe sånt. Og det åpner jo dørene videre for ting senere i livet mitt også. Og så tok det jo ikke lang tid før jeg rett og slett måtte pakke sakene mine igjen for min neste tur. Når jeg kom hjem så var det vel cirka 3 uker til jeg skulle ut og reise igjen til England, som jeg nå nettopp kom hjem igjen fra. Sånn som i fjor dro jeg til The Utopia Frequency. Og igjen, sånn som sikkert de som har fulgt med i hvert fall hele veien vet, så var jo The Utopia Frequency en festival jeg dro på i fjor for første gang. Helt alene, rett og slett for å finne meg selv og heale, og bli kjent med på en måte min reise og finne tilbake til både kjærligheten og gleden. Og det er jo derfor Utopia Frequency ble en
så viktig del for meg, og det healet jo meg på et veldig, veldig dypt nivå når jeg var der i fjor. Det var jo takket være den festivalen alene, når jeg kom tilbake til Norge, at jeg skjønte både hva jeg skulle gjøre med stemmen min og historien min, men også liksom skjønte hvorfor livet mitt var verdig. Det Utopia lærte meg liksom å være autentisk meg selv, følge mine drømmer og min passion. Det var det jeg lærte av Utopia. Det ga meg så mye, healet meg så dypt, og jeg visste jo da veldig, veldig tydelig når jeg kom hjem i fjor at jeg skulle tilbake til England året etter. Så plutselig var vi der. At jeg hadde kommet til der, at jeg faktisk skulle dra tilbake. Det er kanskje liksom gått et helt år siden jeg var der sist, og nå at jeg faktisk har vært der for andre gang. Tiden går skummelt fort. Det var også en ting når jeg liksom tok tilbake i år, så er jo det at når jeg dro i fjor, så var jo jeg fremdeles på en veldig deep healing reise, ikke sant? Og i fjor dro jo jeg for å på en måte finne meg selv ordentlig og finne et fellesskap, mens i år så dro jeg tilbake som en helt annen versjon av meg selv, ikke sant? En fullstendig healet Juan, både psykisk og fysisk, ikke minst. Det var som en helt ny opplevelse, og det var jo en ting jeg også tenkte på før jeg dro i år. Jeg var jo redd for at jeg skulle sammenligne veldig mye med i fjor, fordi forventningene mine fra i fjor var jo det at det kom til å bli superdupert igjen, ikke sant? Og det var jo det jeg håpet mest på, men så er det jo det at man har en liten sånn frykt for at shit, har jeg for høye forventninger, kan det ikke bli det samme? Det er jo et helt annet sted, liksom det er ikke de samme, men hvis alle de samme folkene skulle tilbake, selv om jeg møtte jo basically alle de samme igjen i år, når det er såpass bra første gangen og gjør såpass mye for deg, så er jo forventningene der oppe, ikke sant? Det husker jeg før jeg dro, når jeg nærmet seg bare sånn, tenk hvis ikke det blir det samme, men jeg kan bare si med en gang at det ble absolutt det samme, og jeg egentlig synes det faktisk at i år var bedre enn i fjor. Og det sier ganske mye, fordi at i fjor det var helt fantastisk. De viktigste reisene jeg har reist på hele mitt liv, den viktigste tingen jeg har gjort for meg selv, var The Utopia Frequency. Og det at de klarte å gå nivået over det som jeg opplevde i fjor, det er jo bare sånn helt, for min del helt absurd. Fordi at liksom, jeg trodde ikke det kunne bli bedre, men det kunne det absolutt. Og som sagt så var jo det et annet sted i år enn i fjor. I utgangspunktet så skulle jeg jo egentlig dra mot samme sted som i fjor, bare at det skulle være et litt annet sted. I området der jeg var i fjor, altså i Lincolnshire, i fjor var jo jeg på en sånn plen, svær åpen park, Scully Park, men de skulle bytte lokasjon til et annet sted i år. Det var en ting som egentlig var positivt, det er jo det at den første reisen jeg var på Utopia, den kunne være en helt egen ting, helt egen liksom opplevelse. Men så, når vi nærmet oss at jeg skulle reise, 5 dager før cirka, så fikk jeg plutselig en mail av arrangøren om at det hadde skjedd en ganske stor uheldig ting, at de hadde mistet rett og slett lisensen til å ha festival på det stedet som de skulle ha den på. Og da var jo dette som sagt 5 dager før avreise. En ting er at det er veldig shitty gjort av britisk politi å gjøre det såpass nærmt festivaltiden, men en annen ting er jo at tenkte på arrangøren, ikke sant, med en eneste gang. Det stresset det må legge på et menneske som skal arrangere noe sånt som det der. Det er såpass nærmt i tiden, og så mister de lokasjonen. Det er så mange logistikkting der, så da kommer helt avveie, og jeg tenkte jo på det med en gang at herregud, stakkar. Og det var jo på en måte det som også kom ganske tydelig frem, at han som hovedsakelig, mannen bak denne festivalen, han var jo superstresset selvfølgelig, og beklaget seg så mye, selv om det ikke er hans feil selvfølgelig. Det er jo noe med det, sant, at så mange folk har planlagt livet sitt rundt den spesifikke eventen, og så skjer noe sånt som det der, og da får man sikkert en kjempestor skyldfølelse, selv om det ikke er arrangøren sin feil. Og jeg ble jo helt sånn, oi shit, for jeg hadde kjøpt togbilletter og hotell og alt sammen til det originalstedet jeg skulle til, for jeg skulle dra en dag tidligere og bo på hotell en natt for så liksom komme frem til lokasjonen. Men så skjedde jo det der uventede, og det ble masse styr, husker jeg i den chatten, og folk var veldig sånn, hva skjer nå? Ble jo jeg også sånn, shit, kan jeg egentlig dra? Men så, dagen etterpå, så fikk jeg ny beskjed at han hadde greid å fått en ny lokasjon. Og da var det rett og slett i totalt motsatt retning enn der jeg var. Da skulle jeg mot et sted som heter Malvern, så da er helt motsatt vei, mer mot sør av England. Så når han sa dette her, så var jeg sånn, ok, men jeg vil jo dra. Men det sto jo rett og slett om å ikke kunne dra, for jeg hadde jo brukt ganske mye penger på tog og hotell, og hadde egentlig utgangspunkt ikke råd til å legge ut for enda et nytt tog og hotell. Heldigvis så har jeg en veldig generøs mor. Jeg er veldig, veldig takknemlig. Hun var jo veldig sånn, når jeg nevnte det, hun var sånn, du skal dra, ikke avlys, dra. Og jeg tror absolutt det er fordi at hun selvfølgelig skjønner hvor viktig denne festivalen er for meg, og hva den har gjort for meg. Hun har jo selvfølgelig også sett veldig tydelig hva det har gjort for meg når jeg kom hjem igjen i fjor. Så hun var veldig rask på at det går fint, jeg dekker det for deg, du får nytt hotell og tog. Takk. tusen takk til min mor rett og slett for at hun reddet akkurat den biten da. Så da dro jeg jo med flyet ned til London som planlagt, Gatwick. Tok tog derfra til Melbourne, så bodde jeg en natt på hotell
Melbourne da. Og jeg vil også si at jeg hadde jo også dokumentert, altså jeg hadde filmet litt fra turen min til England, hadde egentlig planer om å dokumentere en del mer enn det jeg faktisk har fått gjort. Og det var jo også det jeg sa i fjor når jeg var der. Men det er liksom sånn, det blir så uventlig når man først, altså når man kommer på noe sånt som dette her, fordi at man tror kanskje ja at man skal dokumentere mest mulig, men så blir man så oppslukt i å være til stede. Ta del i det som skjer, faktisk bruke tid på eventet. Jeg var jo der av en grunn, ikke sant? Da var jo der for min mentale helse. Da var der for å refuele meg selv med god ny energi. Det er så vakkert, og det er jo det jeg ønsket å dra og være til stede. Så jeg hadde jo med meg mitt andre kamera til England, og fikk filmet litt på veien til. Ikke så mye når jeg kom frem til Utopia. Det var jo sånn dagen etter jeg hadde bodd på det hotellet, så ble jeg hentet av taxi, og ble kjørt til den lokasjonen som het Out to Grass. Oh my god, det var så nydelig der. Det var liksom sånn, det var så fin utsikt fra det området vi var på. Det var liksom sånn hills utover engelsk natur. Det er altså så nydelig. Jeg er helt forelsket i sånn engelsk natur, rett og slett. Og det var liksom en så perfekt område også. Igjen, dette var jo egentlig ikke originallokasjonen som festivalen skulle være på, men det var ganske tydelig når vi kom der at det var absolutt meningen at vi skulle være på den lokasjonen. Jeg ble så oppsukt med en gang jeg kom der og bare sånn, oh my god, nå er jeg her, jeg gleder meg så mye. Med en gang jeg kom inn så var det liksom, fant noen å snakke med en eneste gang. Fikk liksom en kompis med en eneste gang, og vi satt opp telt ved siden av hverandre, og så møtte jeg igjen 2 stykker som jeg møtte i fjor. Nå var ikke de norske som jeg møtte i fjor på den festivalen i år, men alle de engelske folkene jeg ble kjent med i fjor, de var der igjen i år. Og det var veldig gøy å møte de igjen. Det at det har gått et helt år siden sist, og det liksom er så mye spennende som har skjedd i livene våre siden sist. Det var en reunion på en så kjærlig måte. Ja, det var bare, jeg ble så glad av å se det igjen. Men i tillegg så ble jeg også kjent med nye folk i år, og det var da spesielt en jente der som jeg ble veldig godt kjent med. Hun var altså verdens skjønneste jente, og hun dro på festivalen med moren sin, rett og slett. Med en sånn svær liksom, bil med et svært telt utenfor, og de var helt sånn, ja, kom with us, og jeg fikk lov å henge med de. Og så møtte jeg en del andre folk også, så det var jo mange folk som liksom satt og snakket med, og det var liksom noe av det koseligste, synes jeg. Det var den tiden vi hadde når vi satt utenfor der med teltet deres, og vi satt der og bare snakket om livet. Og jeg møtte da på så mange fine folk hele den helgen. Og det var liksom allerede første dagen så hadde jeg filmet så mange nye venner. Det som jeg synes er nydelig med en sånn festival, det tiltrekker autentiske, fantastiske mennesker. Altså det er jo en veldig sånn niche community. Ikke en gigantisk festival, rundt 500 stykker som kommer, men den energien og det fellesskapet som Utopia Frequency det er vanskelig å beskrive uten å ha følt det selv. Det er som himmel på jord, rett og slett. Det er bare kjærlighet, det er bare glede, det er bare liksom high vibrations og folk som virkelig er der av en grunn, sant? Folk som er der for faktisk få noe ut av det. Man drar for å faktisk gjøre noe for seg selv, sant? Sånn som jeg sa tidligere i videoen, det er ikke bare sånn en ferie for å dra på en ferie og ligge seg på en solstrand. Nei. Man drar faktisk for å gi noe for seg selv, gi noe til andre, fylle seg selv med nye energi og bli kjent med seg selv. Det er liksom helt vilt hva bare en liten helg kan gjøre for deg. Nå vil jeg oppleve det der også, liksom, at alle jeg møtte var så positive og glad, så imøtekommende, så velkommen. Hver gang du liksom gikk forbi noen, så var det sånn, how are you doing good? Liksom, folk passet på at du alltid hadde det bra, og at du alltid hadde noen å være med, at du alltid hadde noen å snakke med. Det var liksom aldri noe sånn frykt for å være alene. Og det er jo en ting når man drar på noe sånn som dette her alene, så kan man jo fort tro at, oi shit, kommer jeg til å finne noen å være med? Hva skal jeg gjøre? Og det var jo en ting jeg tenkte på når jeg dro i år, for jeg dro jo alene i fjor også, men da gikk det jo veldig raskt til jeg fant noen liksom, folk å være med. Nå da fant jeg noen norske sant, med en gang. Men sant, som sagt, i år så var jo ikke de norske skulle ikke tilbake. Så når jeg fikk vite det, så var jeg litt sånn, oi shit, litt redd, rett og slett, for at jeg skulle slite med å finne noen folk å snakke med. Ikke fordi at jeg ikke liksom tror at jeg ikke klarer det. Det er jo en egenskap jeg har, altså det er jo det at jeg er veldig utadvendt og snakker lett med mennesker og finner jo egentlig alltid noen å snakke med. Men så var det en del, det er liksom noe med det der, sant, igjen at man har en viss forventning på før av, og så vet man liksom at noen av de samme som man kanskje lente seg litt på året før ikke kommer tilbake i år. Så jeg var litt sånn, litt nervøs for det, men samtidig så var jo jeg på den innstillingen at ok, men det kommer til å ordne seg, det gjorde det i fjor, hvorfor skal de ikke gjøre det i år liksom? Så det var en frykt som forsvant ganske raskt, og jeg, med all god grunn igjen, så kunne jeg komme inn porten til festivalen, så hadde jeg allerede noen å snakke med. Det er det som er kjernen i denne familien, som er det Utopia Frequency. Du er liksom absolutt ikke alene, du har alltid noen å være med. Det er et fellesskap som er så varmt og åpent, og tar det imot liksom med så mye kjærlighet. Ja, det er noe av det vakreste ever. Jeg hadde alltid noen å snakke med, noen å være med, og de som jeg brukte mest tid med den helgen. Så da var hun her, datteren og moren, som dro sammen til festivalen. De var altså de skjønneste folkene ever, så morsomme og så snille. Bare good vibes all around, sammen med
absolutt alle jeg snakket med, og jeg fikk jo også mulighet til å snakke ordentlig med han som arrangerer festivalen. Bare takket ordentlig for at han har skapt dette her, og alle de som står bak, ikke minst. Spesielt sant, med tanke på det her at akkurat siste liten før festivalen skulle starte, så måtte de flytte om på absolutt alt sammen, sant? Og jeg bare ser for meg det logistikk-marerittet som må være bak det. Og igjen, det presset og stresset som kommer fra noe sånt, så uventet. Men alt skjer av en grunn, ikke sant? Og jeg har så dyp respekt for de folkene som står bak denne festivalen, og arbeidet de gjør. Og ja, hele helgen var bare så nydelig. Det var jo en del av de samme tingene som i fjor, mye healing. I år så hadde de liksom et sånn eget healing-telt midt i det hovedarealet. Veldig kult, sånn rundt telt, med sånn sykt kul design inni selve teltets i tak da. Så ene var det alt mulig, liksom yoga, og sound baths, og voice activation, og mye annet forskjellig. Jeg følte jeg greide å dele det veldig sånn i to, at jeg fikk med meg mye healing, samtidig som jeg gjorde mye av det andre. Og ikke minst selvfølgelig danse. Det var jo også en av de gøyeste tingene. Jeg elsker jo psytrance, og synes at det er en skikkelig kul sjanger å danse til. Og det er så fritt. Du hopper rundt, kaster på det, og bare er liksom så fri. Og når du så rundt på de som var rundt, så var det var bare store smil og bare energien er der oppe. Og bare sånn hele området også som vi var på var liksom veldig kult satt opp, synes jeg, fordi at i fjor så var det jo som sagt på liksom en sånn veldig åpen park. Det var liksom en veldig stor åpen slette i fjor, så det var veldig stor distanse mellom ting, var en ting jeg la merke til. I år så var alt mye mer sånn enclosed, så gjorde at vi alle var mye tettere med hverandre. Og det var en ting som vi snakket med flere om, som vi alle liksom på en måte synes var veldig positive ting. Det var at denne festivalplassen gjorde at vi ble på en måte tvunget til nærmere hverandre. Og det gjorde jo noe med hele stemningen egentlig. Du hele tiden møtte på noen og hadde igjen, sånn som jeg sa, noen å snakke med og et sted å sitte, og det var ikke langt unna ting. Det var liksom en helt perfekt egentlig festivalplass. Og det er derfor også, sånn som flere også sa, at det var nok absolutt meningen at det var der vi skulle være. Det var der Utopia Festival skulle være i år. Og det er jo noe med det når du reiser liksom på en sånn tur helt alene, kommer liksom fra et helt annet land bare for å oppleve dette her. Så føles det mye mer stort, synes jeg, at det liksom sånn, her skulle jeg være, sant? Og alle som var der skulle være der. Og det var så gøy å hilse på nye folk, så det var helt sånn, oh, you're from Norway, what? For meg så er det liksom sånn, den festivalen betyr så mye for meg, sant? At det er liksom, det er så lett for meg bare å dra til noe sånt. Jeg drar tilbake til Utopia, fordi det ga meg så mye. Transformerer deg innvendig, gjør at du finner tilbake, sant? Til kjærligheten, og finner tilbake til livet, og finner ikke minst tilbake til deg selv. Og det er jo det Utopia har gjort for meg. Og når jeg dro tilbake i år, så synes jeg det var liksom den forskjell på å dra i fjor for å da liksom finne seg selv helt, og gjøre det for første gang, mens i år å dra tilbake som en person som har funnet seg helt, oppleve hvordan det er å være totalt frisk på et sånt sted, og bare være med å løfte opp den frekvensen, og ja, dele historien sin med andre folk som har også så liksom dype og råe historier, og alle har liksom en grunn til at de er der, ikke sant? Det er derfor en sånn festival blir så fin, fordi alle som er der er så åpen til det, og skaper sammen en trygg, fantastisk energi og fellesskap. Så nei, jeg er så forelsket i den festivalen, og vet jo at jeg skal tilbake hvert eneste år. Det er det ingen tvil om. Nå fikk jeg renewet energien enda en gang på en enda sterkere måte, og fikk enda mer bekreftelse på den reisen jeg er på, og hva jeg skal. Utopia har en dyp, dyp plass i hjertet mitt, og sjelen min er ubeskrivelig takknemlig for at jeg har funnet dette fellesskapet og disse folkene. Og det er jo det som har vært så spennende med denne sommeren egentlig. Det er disse to kontrastene av de reisene jeg har vært på, sant? Det er for å dra fra Litauen på Erasmus+, og få lov å være en leder, få lov å være den trygge voksne som bruker sine rå erfaringer til å lede andre unge, vise andre vei, ikke sant? Ja, å være en frontfigur på mange måter, rett og slett bare på grunn av erfaringen jeg har, å leve så autentisk som meg selv. Det er jo det som har åpnet verden for meg, og det er jo det til syvende og sist handler om, å være autentisk til seg selv. Litt av den turen, den ga meg så mye som en leder, som en stemme, mens når jeg kom på Utopia, da var det det å fylle på igjen med energi, fylle på igjen med denne godhetsfølelsen, og igjen få den bekreftelsen igjen på at jeg er på riktig vei og gjør det riktige. Og når det gjelder det her med mental helse, så går jo dette hånd i hånd. Begge turene har jo gjort mye for min mentale helse. Dette er det som er eksempler på hva man kan gjøre for seg selv. Det å for eksempel ta det valget om å dra til England for eksempel på en sånn festival, det har vært liksom en kjempeviktig ting, og av alle tingene jeg har gjort for min psykiske helse, så er den
Utopia-festivalen absolutt det aller viktigste. Det liksom å tørre å utfordre seg selv på en sånn måte, og ta den turen alene, og gå ut og åpne seg for verden, ikke sant? Det har vært så viktig for min healing, og det er generelt viktig for healing, egentlig. Hvis man skal komme seg videre fra mørke ting, eller komme seg videre i livet, så må man faktisk tørre å by på seg selv, og tørre å utfordre seg selv på sånne ting, og gjøre ting for sin mentale helse, sant? Man kan gjøre masse for sin mentale helse, og vi er alle forskjellige, ikke sant? Hva som funker for hverandre. Det er på en måte noe man må finne til selv, finne svar på selv. Men sånn en festival som Utopia Frequency, det er et veldig godt eksempel på en måte man kan finne tilbake til seg selv. Jeg har jo aldri vært friskere og blitt friskere, og hadde ikke det vært på grunn av at jeg dro til Utopia i fjor, så hadde jeg nok mest sannsynlig ikke vært på samme sted i dag som jeg er. Og det med litt døgn, det å takke ja til noe sånn, steppe inn i den rollen som er en leder, som er en visjonær, som er en stemme, ikke sant, for disse yngre folkene. Det er jo kjempegivende for din egen mentale helse, og for meg så har jeg vokst så mye på å få lov å være med på det, og lært så mye igjen av meg selv. Det er liksom alltid noe man kan lære om seg selv, og nå har jo jeg kommet veldig langt i min healingreise på ganske kort tid. Det er jo bare i underkant av 2 år siden jeg var på et veldig mørkt sted, ikke sant? Men jeg valgte å ta så store grep tidlig etter det bunnpunktet at den healingen har skjedd så raskt, og nå er jeg liksom på et sånt sted der jeg kan si at jeg er fullstendig healet. Jeg bærer ikke på noe vondt lenger. Jeg har aldri vært mer glad for å være i livet, for å være her, for lov å oppleve det jeg opplever. Altså, det er helt fantastiske ting. Jeg velger å fokusere på de gode i livet, og det er det som er nøkkelen. Når man snur det perspektivet, da kommer man til å innse hvor fantastisk fint livet faktisk er. For det er det, og vi er så heldige som mennesker som får lov til å oppleve det vi gjør. Og ja, selvfølgelig det er mye vondt i verden også, og det er mye forferdelig, men det er derfor det også er enda viktigere at man gjør disse tingene for seg selv, som gjør at du fyller hjernen din og kroppen din, hele your being, med gode ting. Alt vondt som skjer i verden, det er lite meg og det jeg kan gjøre utenom akkurat sånne ting som for eksempel Utopia. Det å dra på noe sånt og løfte frekvensen sammen med andre mennesker og minne hverandre på hva det gode i livet faktisk er, det er liksom nøkkelen til å snu om på det vonde, sant? Og det onde. Jeg har jo funnet et hjem i Utopia Frequency. Jeg ser jo på det som at jeg kommer hjem igjen når jeg drar til den festivalen. Selv om jeg bor i Norge, og Norge er mitt hjem, så er mitt hjem, det ligger i det fellesskapet, i den familien som er det Utopia Frequency, og det kommer det alltid til å gjøre. Så vit det at det finnes fellesskap der ute som tar deg imot med åpne armer. Det handler bare om å åpne seg opp for sånne opplevelser. Så ja, denne sommeren har vært en helt magisk sommer, og jeg føler jeg har gjort så mye kult og fått lov å oppleve så mye kult. Denne reisemannen jeg har blitt og holder på å bli og skal være. Og når jeg endelig kom på et sted der jeg er så trygg i meg selv og så glad i meg selv og hvem jeg er, og i mitt eget selskap ikke minst, at å dra på sånne ting alene, det er rett og slett ikke noe som er vanskelig for meg. Det føles helt naturlig, rett og slett. Jeg har et optimistisk syn på livet, og ting ordner seg. Ting ordner seg alltid, og det er liksom bare alltid til syvende og sist divine timing, som jeg alltid tror på. Og noen kan kanskje tenke at jeg er sprø, kanskje jeg er litt det, men det fungerer for meg. Det har reddet mitt liv. Det har gjort meg til den jeg er i dag, til den trygge jeg er i dag, til den friske Juan. Og så lenge det funker for meg, så lenge det funker i mitt liv, så kunne jeg ikke brydd meg mindre om hva noen andre tenker. Så ja, da har jeg egentlig kommet på slutten av denne videoen her. Jeg håper du har syntes det har vært gøy å se på. Det har jo vært ganske kule ting jeg har fått lov å oppleve, og jeg synes jo det er gøy å få lov å dokumentere det på denne måten, og vise andre folk som kanskje er nysgjerrig på å åpne seg opp til sånne muligheter og opplevelser, og vise hva jeg gjør i min reise for å fortsette å gjøre gode ting for min psykiske helse. Det er liksom disse tingene her. Og så må jeg bare igjen beklage for at ikke jeg fikk dokumentert så mye som jeg hadde planer om fra Utopia, men det er jeg egentlig til syvende og sist bare glad for det viser jo bare en ting, og det er jo at jeg var til stede og var present som det er meningen at man skal være på noe sånt. Det var uansett like greit. Det kameraet jeg hadde med meg, det var liksom ikke det beste vloggkameraet, litt for tungt. Ja, litt gammelt også, så det er liksom, det var kanskje like greit. På sikt så har jeg nok lyst til å investere i noe som jeg kan vlogge lettere med, og da skal du se at det plutselig kommer noe ordentlig fra en sånn tur som Utopia for eksempel. Men jeg synes også dette her er en veldig grei måte å vise fram reisen jeg har vært på og er på. Kanskje du har blitt inspirert av noe av dette her, og ser rett og slett hva mulighetene er når man velger livet. Men med det så sier jeg takk for meg. Tusen takk for at akkurat du så på denne videoen. Jeg er plutselig tilbake, vet du. Men until then, husk at du er så verdig, og du er så elsket. And I love you. Ha det bra.